er vi i Ålesund, i sentrum av Ålesund, i byparken, nærmere bestemt. Og byparken ligger ved foten av Aksla, som er byfjellet i Ålesund. Og akkurat her starter trappene som går opp til fjellstua. Det var behov for renovering etter at vær og vind hadde gjort sitt med trappene, og enkelte tred som hadde fått lov til å vekse ved siden av trappene hadde fått røttene sine under. Og så hadde vi noen stormer, det var berømte nyttårsorkaner, og det var Dagmar, og det var forskjellige andre vinder som kom. Og tred bikka og tred datt, og noen tok med seg trappetrinn på når røttene for. Og dermed så var det helt nødvendig å få gjort noe. Ingeniørene beregner jo hva som trengs for at dette skal stå nå i de neste over 100 år. Så når de er laget på nytt igjen nå, da trappene, så er det med moderne armering, dimensjonert riktig, med betongkvaliteter som skal tåle tidens tann, og med et elektrisk anlegg inne i trappene som gir punktbelysning hele veien. Trappene er nå som de alle tider har vært, i all hovedsak en plassstøpt konstruksjon. Så trappetrinnene er støpt i betong. Det er litt utfordrende å gå i trappene. Og det skal det jo være, tenker jeg da, fordi at det, for det første har det jo alltid vært sånn. For det andre så er det jo en god trim også da, så må man tenke litt mens man går der. Det er ikke bare å gå på autopilot som man gjør i trappinjen i et kjøpsenter eller noe sånt. Uten ingeniører i dette her, så hadde jo trappinjen blitt sånn som det var før da, at det var bare stabla stein som var dekt med støyp som ble blandet i en bøtte oppe i fjellsiden. Ja, så velkommen til Ålesund og gå trappene. Det anbefales veldig sterkt. Flott utsikt over byen. Nå fikk vi jo tilført, vi har jo som sagt alltid, vi har laget det sånn som det var før, men det er et nytt element, og det er byrampen. Den var ikke der før. Så det er støpt nå en rampe som stikker rett ut i løse lufta med glasrekkverk rundt. Og det er jo et helt moderne element. Men det gjør det jo litt stilig å stå der og føle at det er luftig rundt den, og det er veldig god utsikt utover hele byen.